spilte jo på en grusbane, en bandybane som var gruslagt om sommeren. Vi hadde 11 tilskuere. Jeg var speaker, jeg ønsket alle 11 velkommen med navn. Der er Ivar Johansen, Peder Madsen, hvor er Gunnar Dahl? Der er Gunnar, nå kan du blåse i gang, dommer, så er alle 11 her. Arne, nå skjerper du de siste to! Så sa vi, skal vi se om vi kan jobbe sammen og lage et fotball-eventyr. Dette var i november 1990. Vi skal faen meg spille cupfinale i 1995. Så Ullevål 95 ble den store tanken. Det er jo ikke nok i seg selv å sette seg sånne store mål. Når du har gjort det, så handler det dels om å lage realistiske delmål underveis. Og da vil kampen kunne avgjøres hvis Martin Andresen setter inn Stabæks neste straffe. Martin! Ja! Vi går! Vi er på Ullevål! Men det å ha en sånn stor tanke et eller annet sted er ikke så dumt. Fordi at det virker frigjørende, fordi folk synes det var gøy å være med på det. I bekkfireren, klarering fra midtstopper Brakstad, vel det. Tommy Svindal. Inn til Helge Sigurdsson, det er skåring! Det er skåring! Vi har spilt i fem minutter! Endelig kan lagkaptein Petter Belsvik løfte kongepokalen. Da spilte vi cupfinale. 8 år etter at vi satt i kjelleren og bestemte oss for å lage eventyr. Spilte mot Rosenborg. Vant. 3-1. Det er helt sykt. Jeg hadde ikke trodd det her for noen år tilbake, liksom. Så ble vi jo enige om at etter at Ullevål 95 på en måte var realisert, så måtte vi ha noe annet. Da lagde vi en overgripende tanke som heter at vi skal lære Europa bokstaven Æ. I betydningen, nå skal vi ut i Europa og spille Europacup. Og for å få løsnet opp, sånn at vi liksom var klare for å tenke stort, så sydde vi opp det største Champions League-flagg i Nord-Europa, altså. Og så sto vi i sirkel 100 mann og rista og sang og gævla og tenkte, fy fader, vi må øve, for snart skal vi synge på ordentlig. Og sånne rare ting, du kan jo si at stormannsgalen er dum, men altså, det er jo deilig. Man blir jo et barn, man leker, og så tør man kanskje etterpå å sprenge huet litt i biter, fordi man har holdt på med det der rare greiene. Og så, vi lo jo av oss selv hele tiden. Vi tok jo ikke dette gravalvorlig og tenkte, nå har Stabæk sagt at de skal spille mot... For folk skriver jo på sånne nettsteder, vet du. Ja, Stabæk sa jo at de skulle spille semifinale mot Barcelona i Champions League på The Blue Dream Arena. Det fikk de ikke til! Som om det liksom var... Det var som om det var et løfte fra regjeringen, liksom. Men man må tørre å løsne på snippen og løsne på tankene. I 2008 så satset vi tøft. Vår siste seriekamp på Nadderud stadion. Den kampen ville med ett poeng gi oss seriemesterskapet. I den aller siste kampen vi noensinne skulle spille der, trodde vi da, og tror vi kanskje fortsatt. Og den gikk mot Vålerenga bare. Og så spiller vi altså verdens mest vidunderlige fotballkamp. Vinner 6-2 mot Vålerenga. 6-2, 6-2, aha! Jeg vet at jeg er våken, men det er ikke til å tro. Det var fullstendig elektrisk, altså. Stabæk-eventyret er jo noe helt, helt spesielt. Ikke bare fordi at det har gått bra, selv om det har gått dårlig også. For vi har jo rykket ned, og vi har jo nesten gått kunk, og kanskje vi blir kastet ut herfra. Så det har jo ikke vært sånn. Det har vært så bumpy ride, men det har jo vært et eventyr. Men det viktigste med det er at det har vært en greie som har vært til så stor glede for så utrolig mange folk. Og derfor så tenker vi at hvis det nå skulle gå gærent her da, selv om vi ikke tror det, og så at vi må spille et annet sted, så skal jo vi dra til Nadderud og lage fest og moro og faenskap, holdt jeg på å si, og gode lag og masse gøy og skape fellesskap og glede. Det kan vi gjøre der også. Hvis ikke du tåler motgang, hvis du ikke tåler å få deg en på trynet, da må du ikke være med. Da må du ikke gå og prøve å få prinsessa Halle Kongerike, for du får deg en på trynet underveis.